Ja, god dag til alle i Kautokeino. Det er veldig hyggelig å kunne hilse dere på julaften. Og når jeg sitter her og tenker på Kautokeino, så er jeg fylt av veldig mange varme og gode tanker. Det må jeg si. Da jeg dro fra Kautokeino i 1986, så var det noen i familien min som sa at Per Oskar, en sånn menighet får du aldri mer tilbake. Og det har vært helt riktig. Så når jeg tenker på Kautokeino, så tenker jeg på de gode tingene som jeg opplevde der i de 8 årene jeg var sogneprest i Kautokeino. Og det er med veldig stor takknemlighet at jeg tenker tilbake på det. Når man blir pensjonist, så har man jo tid å tenke litt. Og da, på en måte, du ser på gamle bilder og sånn, og da dukker jo mange, mange minner frem. Spesielt de som er knyttet til jule- og adventstiden. Det var jo en veldig travel tid. Og jeg husker godt at i løpet av jul- og nyttårshelgen så kunne jeg kjøre over 80 mil i tjeneste i Kautokeino prestegjeld. Og det er jo ganske mye. Men det viser bare hvor stor aktiviteten var og hvor stor interesse det var blant folk for å samles rundt Guds ord og sakramenter i høytiden. Og det var jo det fine med å være prest i Kautokeino, det var jo at folk kom. Og folk ville gjerne åpne enten hjemmene sine eller hjertene sine i høytiden. Det var det første som slo meg da jeg kom til Kautokeino, husker å feire den første jul der i 1978. Det var at alt ble stresset ned i forhold til det jeg var vant med i den forrige prestestillingen jeg var før jeg kom til Kautokeino. Hvordan det er i dag, det vet jeg ikke. Det er mulig at den nye tiden har tatt også Kautokeino og alt det som følger med i den stressa adventstiden. Men jeg husker at det var en sånn ro som la seg over menigheten, og som jeg satte veldig, veldig stor pris på. Folk hadde tid å samles, man hadde tid å prate sammen, og ikke minst å synge sammen. Og jeg husker hvor fascinert jeg ble av salmesangen i Kautokeino. Det var som et sus, synes jeg, overvidda salmesangen. Med en egen inderlighet som jeg nok aldri glemmer, og som jeg fortsatt kan gå og nynne på i stille stunder. Med en litt rusten sangstemme. Jeg husker i slutten av adventstiden, så et år, så var det jo min tur å ha gudstjeneste i Kyrkjavli kapell. Fjellkirka der. Flott kirke. Og etter gudstjenesten så var det en som kom bort til meg og sa at det er en gammel akko her i et hus som gjerne vil ha nattverd, men hun er syk, hun kan ikke komme selv. Det var ikke så langt fra kirka, så vi tok beina fatt og så gikk vi dit. Det var ikke bilvei. Den var i hvert fall ikke åpen. Og det var jo fint skareføre, så det var ikke noe problem å gå. Kaldt var det, sånn som det var vinteren før. Og det var stjerneklar himmel. Og vi var flere i følge, blant annet med kirkefolken. Og vi kom inn i huset, og der lå Akko i senga. Og vi ordnet til og rødda nå til sies. Det var jo litt preg av at hun var syk, og vi måtte rødde litt unna for at hun skulle få nattvær. Og det som jeg aldri glemmer med det besøket, det var at hun sa ikke at gitt og gå bahpa bodi. Takk for at presten kom. Men hun sa gitt og gå girko bodi. Takk for at kirka kom. Og det har jeg aldri glemt. Altså det var kirka som var til stede når vi på en måte samlas der i det lille hjemmet. Det var jo et veldig enkelt lite hjem. Og hvor vi delte juleevangeliet og nattverden sammen. Så var det ikke presten som var det viktige, men det var at kirka kom og var også fylte det hjemme. Det er en sånn opplevelse som jeg aldri glemmer, og som jeg har trukket frem meg mange ganger, og som på en måte var også en lærepenge for en ung prest. At presten er ikke det viktigste. Det viktigste er at kirka er der og er til trøst for dem som trenger det. En annen gang husker jeg i forbindelse med, ikke adventstiden, men i forbindelse med romjula, eller nyttårshelga, så skulle det være gudstjeneste i Masi.
Og det jeg forbinder med å være på vidda i Kautokeino, det er jo at det var et stabilt, godt vintervær bestandig, mens det kunne storme ute på kysten. Så tenkte jeg hvor heldige vi er som bor i Kautokeino og har det her stabile været. Men akkurat den helga så var det røykt og oppdelt veldig uvær. Og veiene føk igjen. Så på morgenen, man må jo starte i god tid når man skal til Masi fra Kautokeino. Så man er der i hvert fall ikke i Masi, sånn i kvart over ti på formiddagen når gudstjenesten skal begynne 11. Men det så jeg jo at det var umulig å få til. Så tenkte jeg, skal vi avlyse nå? For det har vel ikke noe hensikt å starte. Og så ringte jeg ned til kirketjeneren Anders Gaup og sa at jeg tror vi i hvert fall i første omgang forsøker å utsette gudstjenesten til klokka 1. Så tenkte jeg at kanskje ikke det kommer noen folk i det hele tatt. Men jeg skal nå dra likevel, fordi at det er jo kirkesøndag. Og da var det mulig å kjøre, for da hadde man brøyta opp veien, og det var mulig å kjøre vei. Vin hadde løya også. Så det var mulig å kjøre til Masi. Og jeg var forberedt på at vi sannsynligvis måtte gjøre vennereis, fordi gudstjenesten skulle være klokka 11 og ikke klokka 1. Men jeg kom inn i Masi kirke, så satt folk og ventet, og kirka var helt full av folk som satt og ventet på gudstjenesten. Til min store overraskelse og til min store skam for meg, min egen vantro. Men det ble også en sånn stor, fin opplevelse i nyttårshelga, som jeg aldri glemmer. Så det er fine opplevelser som jeg har, og som jeg kommer tilbake til stadighet, og som jeg synes, jeg lever på det på mange måter i dag, når jeg nå er pensjonist og ikke, og særlig nå i koronatiden, hvor man ikke kan røre så mye på seg uten å risikere å bli smittet, selv om vi har lite smitte her i nord. Det jeg tenker på er at den adventstiden vi nå er i, og som går mot slutten, det er jo en tid med nærvær og forberedelser til jul. Og vi venter jo på høytiden, og vi venter jo på frelseren. Men jeg tror at svært mange også går og venter på koronavaksin. Så vi venter både på vaksin, og vi venter på vår Herre at han skal komme. Og jeg regner med at begge deler kommer til å skje også denne gangen. Vaksin kommer, og vår Herre kommer også å fylle våre hjem, og fylle kirken også med sin ånd når det kommer. Så jeg vil ønske alle i Kautokeino en riktig fin og velsignet julehøytid. Og vite at jeg er ofte med dere i tankene. Jeg bor jo ikke lenger i Kautokeino, men jeg følger nå litt med det som skjer der. Og at jeg på en måte har varme tanker fortsatt om Kautokeino menighet. Så vil jeg til slutt lese juleevangeliet for dere. Det kjente evangeliet som nå leses over hele verden, og som skal fylle hele verden med lovsang og med lovprisning. Det står skrevet i Lukas evangeliet i kapittel 2, der vi alltid leser i høytiden. Det skjedde i de dager at det gikk ut befaling fra keiser Augustus om at hele verden skulle innskrives i manntall. Denne første innskrivningen ble holdt mens Quirinius var landshøvding i Syria, og alle dro av sted for å la seg innskrive, hver til sin by. Josef dro da fra byen Nazaret i Galilea opp til Judea, til Davids by Betlehem, siden han var av Davids hus og ett, for å la seg innskrive sammen med Maria som var lovet bort til ham og som ventet barn. Og mens de var der, kom tiden da hun skulle føde, og hun fødte sin sønn, den førstefødte. Hun svøpte ham og la ham i en krybbe, for det var ikke husrom for dem. Det var noen gjetere der i nærheten som var ute på marken og holdt nattevakt over flokken sin. Med ett sto en Herrens engel foran dem, og Herrens herlighet lyste om dem. De ble overveldet av redsel, men engelen sa til dem, «Frykt ikke! Se, jeg forkynner dere en stor glede, en glede for hele folket.
I dag är det fött den frälser i Davids by. Han är Messias, Herren. Och detta skall det ha till tegn. Där det skall finna ett barn som är svöpt och ligger i en krybbe. Med ett var ängeln omgett av en himmelsk härskare som lovpriste Gud och sang. Ära vare Gud i det höjeste och fred på jorden bland människor som Gud har glädje i. Välsigna höjtid.